Det var fint å få klarhet i at det var juni 2012. Selv om vi blitt vant til å vente på denne klimameldingen, så hadde vi kanskje tålt et år til, men litt usikker på om klima og klimautfordringen tåler det. Så vi får håpe at den rett rundt hjørnet. Jeg har lyst til å si at jeg synes det initiativet som tatt fra Oslo kommune veldig bra i forhold til å ta i bruk biogass. Fredrikstad har også blitt nevnt, og det også andre deler av landet som arbeider med denne type prosjekter. Men det klart at skal vi få til økt bruk av biogass, så forutsetter det et forutsigbart og langsiktig avgiftsregelverk i alle ledd av verdikjeden. Biogass den egner seg jo spesielt godt som drivstoff til kjøretøy, som busser, taxi, laste- og renovasjonsbiler, men også til kommuner og firmaer som har flåter av mindre kjøretøy. En av hindringene for større bruk av biogass til transportmidler jo dagens avgiftsregime, og da særlig engangsavgiften. Aktuelle kjøretøy for biogass tyngre enn tilsvarende bensin- og dieselbiler på grunn av tunge gasstanker. Og dette øker engangsavgiften. Når avgiften på hybridbiler skal fastsettes, så utelates vekten av motor- og batteripakke. Og noe tilsvarende kunne vært gjort også for kjøretøy som går på gass. Og videre så blir gassbiler av noen størrelse, som kan gå på både biogass, naturgass eller bensin, avgiftsbelagt etter CO2-komponenten på bensin. Selv om det for den enkelte bileier vil alltid lønne seg å bruke gass. Allikevel så blir denne avgiftsbelagt som om man gikk på bensin. Sånn at en gjennomgang av avgiftssystemet bør altså være en del av en helhetlig strategi for økt produksjon og distribusjon av biogass. Og en slik gjennomgang var opprinnelig lovet at ville komme i statsbudsjettet for 2012, men også denne utsatt til statsbudsjettet for 2013, dessverre.